Stormatch i morgen, Vegard. Det har vært sagt veldig mye rundt det sportslige som skal skje på banen, men det skjer også en god del rundt kampen. Kan du si litt om det? Ja, dette er et arrangement som egentlig er alt for stort for oss. Vi er få som jobber i klubben, og det er veldig mye som skjer. Så, men det er utrolig moro. Det er sånn vi drømmer om at det skal bli oftere, og nå har vi muligheten til å arrangere en kamp med kanskje 5-6000 mennesker, og det er en utfordring, men veldig artig utfordring for oss som ikke er vant til det, så det har gått stivt rundt nå i de siste dagene, og det er en utrolig interesse og etterspørsel etter billetter og mediedekning og alt. Det blir noe helt nytt for oss, og det blir veldig gøy. Media, hvordan har interessen vært der? Ja, det er jo lokalpress selvfølgelig, og det er NRK, TV2 kommer også og skal fylle dekning fra kampen. Vi blir hovedkamp i begge de to sendingene, så det er litt å organisere for dem også. De krever litt ekstra utstyr og bevertning også, men det er også bare moro. Det er fint for oss å få muligheten til å profilere klubben og sted og laget. Og det er bedriften næringslivet som betaler hundretusenvis av kroner for den mediedekningen vi får nå, så vi får prøve å gjøre det beste ut av det og vise oss fra vår aller beste side, både når det gjelder arrangement og ikke minst på banen i morgen kveld.